alle cellene våre i kroppen har en membran som består av noe som heter fosfolipider, som er en kombinasjon av fett og en fosfatgruppe. Det vil si at cellene våre er avhengige av fett for å fungere. Dessuten så er noen av de viktigste, eller viktigste er jo kanskje tørrest å si, men noen av vitaminene våre er fettløselige, så de er helt avhengige av å ha med seg fett for å bli tatt opp. Og så ser det også ut til at en del mineraler faktisk er avhengige av mettet fett i maten for å kunne bli transportert fra tarmen og inn i blodet. Alle myndigheter sier jo det at det er viktig med lite fett i matvarer. Ja, nå, det har de sagt siden det var vel begynnelsen av 70-tallet. Og alt tyder på at det har sine linjer tilbake til en senatskomité i USA under ledelse av senator McGovern, som skulle komme opp med råd om kosthold. Faktisk så er kostholdsråd til offentligheten, eller til folk flest, er en forholdsvis ny sak. Hva som har hendt i USA siden midten av 80-tallet er at man har endret kostråden for befolkningen. Man trodde at fett var skadeligt att äta. Man trodde att fett och kolesterol var den främsta orsaken till hjärt-kärlsjukdom, cancer och en mängd andra sjukdomar. Och utan att egentligen ha några säkra vetenskapliga belägg så rekommenderade ett framstående gäng politiker under ledning av senator McGovern den amerikanska befolkningen att de skulle börja äta mindre fett. Och då är det som så att äter man mindre fett och maten ska innehålla mindre fett och livsmedelsindustrin ska tillverka färdig mat så måste ju den där maten vara ätlig och smaka något. Och det här ledde alltså till att den amerikanska sockerkonsumtionen ökade kraftigt. Efter det som är skrevet om det, nu var ju inte jag till stede naturligt nog, så var det rätt och slett att de hade kallat in olika forskare som skulle lägga fram sina syn och konklusionen på den höringen var att man har inte några goda svar och att man måste forska mer för att komma fram till någon konkreta anbefalinger till folk. Men det hade inte McGovern tid till, så de satte sig bara ned och skrev något. Og da har vi vår meget kjente Ansel Keys i bildet her, som en som var veldig opptatt av mettet fett og hjertekar. Og siden hjertekar da var på full fart oppover som en av de store problemene helsemessig tok liv av masse mennesker, så ble fett pekt på som en årsak til sykdom. Så mye tyder på at det kommer derfra. Og så har man blitt hengende i det, og det er vanskelig å si hvorfor. Og det var for noen år siden, så var det en ganske stor gruppe med forskere, leger og forskjellige fagfolk borte i Sverige, som hadde satt seg ned og så gått gjennom studiene som det Livsmedelsverket brukte som argument for sine kostholdsråd, og funnet ut at det var svært lite belegg for deres syn i de studiene som ble lagt frem. Jeg kunne jo se med egne øyne da skillnaden på hvor gjennomsnittsamerikanen såg ut 86-87 under mitt første forskerår i Madison, Wisconsin. Og sedan da med hvor det såg ut 90-91 andre gangen jeg var der, og sen haft andre anledninger at besøke USA, så ser jeg at andelen feta i befolkningen har ökat. Nå har ikke jeg gjort denne jobben, så jeg kan ikke si nøyaktig hva de sa. Jeg bare leste den artiklen som de skrev rundt dette her. Men poenget er at det er mye som tyder på at det er feil. Og du kan si etter at Atkins ble kjent av gjennom 90-tallet, og man begynte å få større grupperinger som gikk over til et karbohydratredusert kost, hvor fettinntaket nødvendigvis måtte økes, så har man
sett at det fører til ganske mange spennende effekter på helsa. Også målbare, som peker i riktig retning. Interessant nok så er det i de siste nordiske, altså Nordic Nutritional Recommendations, som kom, ble publisert høsten 2013, så har man øket rammen for fett. Altså man sier fortsatt, hold deg til under 30%, maks 10% mettet fett. Men i anbefalingene så er det nå gitt et rom fra 25% til 40% av energien fra fett. Uten egentlig å peke på at det er en mulighet for folk, for straks du kan øke fettmengden, så vil en del av de som går rundt og er sultne hele tiden på et såkalt sunt kosthold, de vil kunne bli mette ved å spise mer fett.